Yes. Ja, kjære alle sammen, det er vanskelige tider vi går igjennom nå. Og jeg må bare beklage at Sirkus Blunk er utsatt nok en gang. Og jeg forstår at dere er frustrerte, det er jeg også. Men her er jo myndighetene som bestemmer, og de sier nei. Og så får vi bare håpe at det løsner opp. Og jeg lover at jeg skal komme sterkt tilbake, og at vi skal få det moro sammen igjen. Det gleder jeg meg til. Lonely! Ja, som dere hører, jeg holder på å synge meg opp. Snart klar.